I dag har jeg pyntet tuttekroken min litt sånn ekstra. Jeg tar jo veldig godt vare på tuttene mine, og tenkte at de fortjente litt ekstra pynt. Jeg hengte opp blomster og lys, og jeg satt til og med en liten frosk fram, sånn at de alltid har noen å være med. Jeg elsker tuttekroken min! Alle de fine tegningene som pyntet opp tuttekroken min, fikk meg til å få lyst til å tegne selv. Nå når våren er på vei, blir jeg så inspirert av fuglene som kvitrer, og at de første vårblommene spirer opp fra bakken. Det gjør at jeg tegner blomster, og traktorer, og fugler, ja, alt som har med våren å gjøre. Jeg brukte mange fine farger, og jeg fargna nesten hele arket. Tegningen ble skikkelig fin, og jeg hengte den opp med en gang. Det ble et skikkelig kunstverk, synes jeg. Den fine vårtegningen jeg tegnet fikk meg til å tenke på at det er masse som må gjøres ute nå når det er vår. Vi som bor i Hardanger har mange frukttre i hagene våre, og vi må trimme disse treene. Jeg fant fram trillebåret og den store hagesaksen min, og gikk ut for å jobbe med frukttreene. Jeg klippte og ordnet treene kjempefint, og jeg ble veldig fornøyd med resultatet. Alt paset som datt ned, passet jeg på å pitle opp igjen, slik at frukthagen ble sjående fin og ryddig ut. Åh, jeg gleder meg sånn til alle bladene og blomstene kommer. Helt til slutt denne dagen hadde jeg en aktivitet til jeg ville gjøre, og det var å ta meg en fin.